Hei og velkommen. I dag skal vi spille litt mer Mummitrollet Vinterens varme. Jeg spiller inn denne på morgen, så jeg har litt kaffe med meg. Og selvfølgelig kontrolleren klar. Så la oss starte. Skal vi se. Sist gang så gikk vi gjennom masse snø og vind, og nå er vi trygt inne her. Totiki, det er trygt å gå ut nå. Uværet har gitt seg, så da kan vi gå ut. Jeg håper det går bra med ekornet. Jeg får gå ut og sjekke. Ekornet er borte. Har isfruen tatt det? Det kan være, eller kanskje det stakk sin vei. Det kan ikke være begge deler. Jeg må ha et svar. La oss gå for alternativet som gir deg mest håp. Jeg vil hjem. Uværet har nok gjort akkurat det litt vrient. Det går sikkert an å få vekk de istappene med en snøball eller to. Snøball? Snøen er så kald å ta på. Det ligger votter i badehuset et sted. Hvis du finner dem, kan jeg lære deg å kaste snøball. Nytt oppdrag, hittegods. Let etter vottene i badehuset. Så, vi, Mummitrollet, sa at det å ta på snøen er veldig kaldt. Så votter er det vi kan ta på hendene for å lage snøball uten at det blir for kaldt. Og Totiki sa at det er inne i badehuset, tror jeg det kaltes. La oss ta en titt. Her er det ingen votter. Det ser ut som det dyret hadde vottene i munnen sin. Hva var det? Et troll? Hei, kom tilbake med vottene. Jag vottetyven. Så du hvor den gikk, kanskje? Totiki, vottene, de er borte. Da må du få dem tilbake. Vi kan se noen har løpt bortover her. Og hvis du ser helt på venstre side, så kan du se tyven, vottetyven. Kom her. Jeg ser jeg kan klikke A når jeg er nærme. Der, ja. Den kastet fra seg vottene. Trykk på LB eller RB for å bla i redskapene dine. Så da kan vi bla gjennom ting vi har plukket opp. Hvis du ser oppe i venstre, så kan vi bla mellom votter og fyrstikk. Så for dette oppdraget skal vi bytte til
votter. Vi får snakke med Totiki for å se om han sier noe. Hvem var den skapningen? Jeg ser du har møtt stamfaren. Stamfaren din, for å være presis. Stamfaren min, det er så mye jeg vil vite. Forresten, glem det. Jeg vil bare hjem. Vel, da så. Ser du istappene der borte? Prøv å lage en hard snøball med de nye vottene dine. Og kast den på dem. Jeg har aldri kastet snøball før. Kan ikke du gjøre det? Tull og tøys. Du klarer mer enn du tror. Lag snøball. Der bakken er dekket av snø, kan du lage en snøball ved å holde inne X. Så X, holde inne. Nå holder vi en snøball. Trykk på X og sikt med L. Trykk på X en gang til for å kaste snøballen. Ok, skal vi kaste på Totiki? Skal vi være så tullete, tro? Vi gjør det. Jeg har vært en god lærer. Ok, nå skal vi slutte å tulle. Da kaster vi på isbitene. Sånn ja. Nå bør du kunne komme deg hjem. Pass på deg selv, jeg stikker innom senere. Da sover jeg sikkert søtt, men takk for hjelpen. Så da skal vi se om vi får kommet oss hjem. Vi løper jo ganske langt. Det er ingen vei over, og de istingene virker farlige. Jeg lurer på om jeg kan få dem ned. Så jeg tror vi skal kaste en snøball på den isbiten. Og kanskje den faller ned. Sånn. Ja, det stemmer. Og da kan vi gå over. Hva er dette for noe? Dumme vinter, dumme alt. Kan vi gå gjennom her? Ja. Jeg håper at ekornet klarte seg, men håp forandrer ingenting. Skal vi se, enda en isbit. Sånn, ja. Skal vi se, Mummihuset. Da ser det ut som vi har kommet oss hjem. Når jeg våkner, vil jeg leke i elven. Jeg vil lukte på blomstene og glemme alt om det som har skjedd i dag. En i boks, 2 igjen. Den satt, isfruen. Stamfaren, hva gjør du her? Ikke gjør foreldrene mine noe, hører du? Han sier ingenting. Du virker ikke så skummel, nesten snill. Men du fryser, kanskje? Gjør du?
Så, du gikk sikkert inn for å få varmen i deg, akkurat som ekornet gjorde. Unnskyld hvis jeg skremte deg. Vi kan være her, begge to. Det er fint å ha familie rundt seg. Nå foreslår jeg at vi går og legger oss og venter på bedre tider. Dette har vært som en vond drøm. Jeg legger meg igjen. Sånn ja, prøv å sove nå, Mummitrollet. Jeg klarer visst ikke å sove. Jeg får bare ligge her og vente. Hvor lenge er det til sommeren? Noen timer? Dager? Flere dager? Hvem er det? Har isfruen kommet for å ta meg? Eller er det kanskje noe mindre nifst? Et morgenbesøk. Se hvem som banker på døren. En gjest. Så spennende. Da får vi gå og se hvem som banker på døren. Og skummelt. Hallo? Totiki. Flott, du er våken. Det er ikke fullt så skummelt ute i dag. Har noe forandret seg? Alt forandrer seg. Leter du etter stammefaren? Han virker fornøyd foran peisen. Som om vinteren slett ikke plager ham. Stamfaren har vært ute en vinternatt før. Han har sett og opplevd mye. Apropos det er noe jeg må vise deg. Det er en bålplass mot øst. Møt meg der. Her jeg er merket av stedet på kartet. Ok. Jeg lurer på hva hun vil vise meg. Jeg får gå til bålplassen. Trykk på Y for å åpne kartet. Ok. Veiviser. Ser nede i venstre. Klikk på et område for å bli vist veien dit i spillet. Da vil en hånd peke mot det valgte området. Mummimammas elskede vase er her. Finn de forsvunne bitene av den knuste vasen. Bålplass er et morgenbesøk. Møt Totiki i skogen. Veikryss, badehus. Badehus er der vi så ekornet. Så vi løp ganske langt sør. Men nå skal vi den veien. Ok, det er veiviser. Ok. Hvis du ser nede i venstre, så er det en pekende hånd som sier hvilken vei vi skal gå. Jeg lurer på hva Totiki vil vise meg. Må vi kaste snøball på enda en isbit. Hun sa vi skulle møtes i skogen. Jeg får gå dit. Bålplassen skal være rett her borte. Sånn. Da kommer vi straks til å møte Totiki igjen, men det får være i neste episode.
Jeg håper du har syntes det var gøy, og så ses vi i episode 3. Ha det bra.